sammen. I denne videoen så har jeg lyst til å snakke med dere angående den yogiske dieten som heter Khichdi. Dette er en yogisk rens som jeg har nå gjennomført i 6 uker i strekk, 40 dager i strekk. Og jeg har lyst til å fortelle dere hvordan jeg opplevde den, hvilke fordeler jeg opplevde uke for uke, hvilke utfordringer jeg møtte, hvordan jeg håndterte det, hvordan det opplevdes å sitte på denne dieten generelt, hvilke fordeler det ga, hva jeg opplever, er det verdt å sitte på en slik diet i 40 dager i strekk. Jeg kan si det veldig kjapt at nå som den er over, nå som dieten er over, så jeg har egentlig ikke lyst til å gå ut av denne helt tatt. De fordelene som jeg opplever år etter år, jeg tror jeg har gjennomført den dieten, det er helt utrolig. Det føles så godt, både mentalt, emosjonelt, fysisk. Det er så utrolig mange fordeler, og det er ikke slitsomt å sitte på en slik diet i det hele tatt. Det er bare en stor glede, og det er ikke en diet hvor du sulter, hvor du går sulten, hvor du bruker masse tid på å lage forskjellige typer mat. Det er enkelt, det er godt, og fordelene er helt utrolige. Så jeg kommer til å gå gjennom uke for uke og si litt hvordan jeg opplevde de ulike ukene, hvordan kroppen vanligvis reagerer på slike ting. Men før jeg starter så har jeg bare lyst til å si at alle vil ikke oppleve de samme fordelene, fordi vi er forskjellige alle sammen. Menn og kvinner vil også oppleve denne fasten annerledes, fordi menn har blant annet ikke deres menstruasjonssyklus, og du må ikke håndtere hormonsvingningene sånn som vi kvinner, så menn kan oppleve Khichdi som en mer stabil diet enn det kvinner vil, kanskje. Denne gangen så fastet jeg sammen med mannen min, så jeg fastet ikke alene. Han også var med på den, han var veldig gira på å bli med på den, og han likte den veldig, veldig godt. Jeg spurte han i dag også, kan du nevne de topp 3 fordelene som du opplevde i Khichdi? Og han sa, det vil ikke holde med å bare fortelle om 3 fordeler. Han sa, jeg føler meg veldig energisk og veldig utholden. Føler at jeg har blitt veldig stabil emosjonelt, og kroppen har blitt helet og blitt renset. Så det var hans ord i dag morges. Ja, det er egentlig bare mye mer enn det. Så vi gikk gjennom de samme utfordringene, så å si. Vi håndterte det likt også. Så det var for så vidt ganske likt, men det ville oppleves forskjellig fra person til person det går, og så kommer det litt an på hva slags kosthold du har ifra før, hva du har spist de siste månedene, hva slags erfaring du har med faste ifra før. Så det er veldig individuelt, men jeg vil dele min opplevelse, min erfaring rundt det, og det er ikke første året jeg gjennomfører den yogiske dieten. Det er kanskje 6. året på rad. De første årene opplevdes også veldig, veldig bra, men det var vanskeligere for meg å håndtere visse utfordringer enn det er for meg nå. Nå er det kjempeenkelt, og en slik diet 40 dager er ingenting. Det er nesten så du har lyst til å bare spise sånn resten av livet, fordi du skjønner hvor mye, hvor stor påvirkning mat har på psyken din, på følelsene dine og på din generelle helse. Når du innser det, når du opplever det og skjønner det, så vil du ikke gå tilbake til ditt tidligere kosthold, for å si det sånn. Det er en veldig individuell prosess, men jeg har lyst til å snakke om det, fordi jeg personlig har hatt så god erfaring med det tidligere, og Khichdi er absolutt en av mine favorittfaster å gjøre, og det er noe jeg vil anbefale enhver seriøs og dedikert yogi å gjennomføre årlig. I tillegg så kan det passe for deg som ikke nødvendigvis driver med yoga, men som er interessert i å ha en sunn helse. Du vet, den følelsen av at du våkner opp, så ser du deg selv i speilet, og så ser du, wow, jeg forringes. Jeg blir yngre og yngre dag for dag. I stedet for å våkne opp på morgenen bare, så har du det sorte ringen, og så ser du at du blir bare eldre og eldre. Og du føler deg svakere og svakere og dårligere og dårligere. Det er verdt det.
Og det er mange som tror at kosthold har ingenting å si på hvordan du tenker og føler deg. Vel, da må du nesten bare prøve kitchiri og bli overbevist over at det er ikke sant. Kostholdet ditt har alt å si. Det, du trenger egentlig ikke å drive med yoga engang hvis du har et sunt og riktig kosthold som kroppen din tåler, som kroppen din klarer å fordøye. Så vil du bli mye mer balansert i livet ditt generelt, bare fordi du skifter kostholdet. Så det har blitt overbevist over år etter år etter år. Og personlig så startet jeg å faste når jeg var 18-19 år gammel. Da gjorde jeg min første lange, store tarmrensfastingen som varte i 3 måneder. Og etter det så ble jeg vegetarianer og holdt meg til vegetarisk kosthold. Har prøvd mange forskjellige kosthold siden, både vært veganer, vært fruktarianer, spist raw food, gjort forskjellige ting, men da holder jeg meg til det å være vegetarianer, og så faster jeg 2 ganger i året. Jeg gjør grønn diet på våren, og så gjør jeg kitchiri på høsten, og det synes jeg er helt ypperlig. Det gir meg en ny start, og det gir meg muligheten til å tenke over kostholdet mitt igjen. Det gir meg muligheten til å bli overbevist gang på gang hvor viktig det er å ha et passende kosthold. Og en og hver av oss vil ha forskjellige kosthold som vil virke passende for en og hver av oss. Det er ikke sånn at en ting er bra for alle. Her må du lytte til kroppen din, og slike dieter, det gir deg muligheten til å kommunisere dypt med din egen kropp, til å forstå det mye bedre, til å lese, lytte til tegnene, forstå disse tegnene, og iverksette rette forandringer som er rette for din kropp. Vi er forskjellige. Ok, så la oss snakke litt om hvordan du opplevde å sitte på kitchiri. Som sagt, så er kitchiri en matrett, indisk matrett, som består av ris og mungdalbønner. Når du blander ris og mungdal på den måten som vi gjør i kitchiri-dieten, så danner det en komplett protein. Og du vil ikke føle deg sulten. I tillegg så bruker vi urter, spesielle proporsjoner, altså riktige proporsjoner av urter, som gjør at du balanserer de 3 doshaene. Hvis du kjenner til ayurveda, så vet du hva jeg snakker om, men det kan jo si at du vil oppleve en god balanse på alle nivåer, kan jeg si det sånn. Så når du først har lært deg å lage kitchiri, du har lært deg å lage den god, så vil det ikke ta deg mer enn en halvtime om dagen til å lage nok kitchiri for hele dagen. Og du kan spise så mye du vil, men jeg opplevde at det var mer enn nok for meg å spise 1 til 2 ganger, og det var flere uker hvor jeg spiste kun bare 1 porsjon om dagen. 1 porsjon kitchiri, jeg følte meg ekstremt energisk og veldig opplagt oppegående. Jeg hadde så mye energi at jeg trengte ikke mer. Jeg trengte ikke mer. Kroppen min trengte ikke mer. Og da, hvorfor skal man putte i kroppen din mer enn det den trenger? Mer enn det den ber om? Jeg vet ikke. Så det er litt av det. Du bruker ganske lite tid på å lage kitchiri. Det føles fantastisk godt å ikke gå rundt og tenke på hva du skal spise. Du slipper liksom å planlegge all den matlagingen som vi går og tenker på. Ja, skal til middag, hva skal til lunsj, skal til frokost. Du spiser en og samme ting, og det gjør at du får mye mer kapasitet til å tenke på andre ting som er kanskje mer viktige enn hva du skal spise hele tiden. En annen ting som også er veldig stort bonus å sitte på kitchiri, det er billig, det er kjempebillig hvis du har lavt budsjett, sånn som meg. Hvis du lever på budsjett, så er det her et kjempebonus, fordi det koster ingenting å drive og sitte på kitchiri. Du trenger mungdal, du trenger ris, du trenger kjøpekrydder, og ja, kanskje gulrøtter. So that's it, liksom. Hvor dyrt kan det bli? Så det er et stort bonus da. Så den første uken, når du sitter på kitchiri, så handler det veldig mye om å lære å lage god kitchiri. Forberede deg på å lage den, fordi prosessen starter dagen før med blødlegg, ris og bønner og så videre. Så du liksom
kommer i gang. Altså, du lærer å forstå krydderne, du lærer å forstå smaken bak i cherry, hva som går sammen, hva som ikke går sammen. Her, det handler mye om å vende seg til denne dieten. Så kroppen bruker mye tid og energi på å tilvende seg dieten. Du kan kjenne at det begynner å skje ting i fordøyelsen din. Forandringer vil skje. Du kan oppleve oppblåsning, du kan oppleve diaré, forstoppelse og alt mulig. Og da er det veldig lurt å tenke på at, for, at det finnes løsninger. Og i det store nettkurset som jeg lanserte i fjor, 21 dagers komplett detox-kurs, så snakker jeg også om kitcheri, og da gir jeg ganske mange løsninger på hvordan du kan håndtere disse utfordringene. Da. Der gir jeg ganske gode tips til hvilke urter du kan bruke for å roe ned oppblåsthet. Hva kan du gjøre hvis du føler deg forstoppet? Hva kan du drikke på morgenen? Hva kan du legge til kitcheri? Så det er en veldig sånn komplett nettkurs hvor jeg tar opp ganske mange problemer og så gir en løsning på det. Så det finnes der ute, det finnes et helt nettkurs om det faktisk. Så dette her er bare en sånn sidevideo av min egen personlige opplevelse med det. Så den første uken handler veldig mye om å la kroppen din vende seg til det, la psyken din vende seg til kitcheri, lære seg å lage god kitcheri, lære seg å håndtere disse utfordringene, håndtere oppblåsthet blant annet, fordi ja, Det kan skje, og det vil mest sannsynlig skje, og det er helt ok at det skjer. Men jeg opplevde da for eksempel økt energinivå. Jeg følte meg lettere, jeg følte meg gladere. Jeg følte at jeg fikk liksom en ny sjanse, jeg fikk et nytt liv. Det føltes så godt, og jeg følte meg veldig spent, veldig glad. Opplevde ingen sideeffekter, fordi hvis du har spist en del av kjøttprodukter, du har hatt en ganske dårlig kosthold, så kan det hende at du kan oppleve migrene, at du blir litt sliten, at du sover lenger den første uken på kitcheri-dieten. Men for meg denne gangen så gikk det veldig bra. Så jeg opplevde kanskje litt sånn hodepine en dag, så gikk det over. Fordi det finnes tips for hvordan du kan håndtere det også. Og det lønner seg å gjøre yoga sett for sirkulasjon og fordøyelse, eliminering mens du sitter på kitcheri, og det også har jeg selvfølgelig gitt i nettkurset. Så den første uken, som sagt, forberedelse, observere kroppen sin, observere sinnet, vende seg til alt det nye, og la det gå gjennom. Den andre uken på dieten, så fortsetter du å vende deg til alt det nye, fordi en uke er som regel ikke nok. Det vil ta cirka 2 uker før kroppen din har balansert seg. Det jeg opplevde andre uken var at jeg fikk mye mer energi. Jeg våknet klokken 4 på natta, gjorde yoga, spiste kitcheri, jobbet helt frem til klokken 11 på natta, la meg til å sove, våknet klokken 4, og jeg hadde så mye energi, så mye utholdenhet, så sinnet mitt var superklart. Jeg begynte å bli mer og mer sensitiv. Det var mer behagelig å praktisere yoga på morgenen, fordi du får mer klarhet, du blir mer sensitiv, mer følsom, mer oppmerksom. Og ja, det var den beste uken kanskje, hvor jeg virkelig følte meg levende. Jeg hadde så mye energi, og det var nesten litt for mye energi, fordi jeg ble litt sånn, jeg hadde litt sånn energiske utageringer, kan du si, at jeg ble litt for glad, at jeg gikk rundt med et kjempesmil og alle bare galt med henne. Jeg var nesten litt for glad til å være sosial. Men det er også et tegn på at energien begynner å balanseres. Og hele den andre uken så gikk det ganske greit å spise bare kitcheri. Du begynner å savne litt annen type mat og tenker, åh, det er 4 uker til. Men det går jo greit. Men det er denne uken hvor du begynner å kutte litt ned på hva du har i kitcheri. Som du hadde en del grønnsaker i kitcheri i uke 1. Så må du begynne å kutte ned litt. Så det blir kutte ned på salt, kutte ned på smør, kutte ned på grønnsaker og så videre. Og så observere hvordan kroppen håndterer det. Så i uke 3 så er det enda litt vanskeligere å spise bare kitcheri. Fordi sinnet ditt begynner å huske hvor godt det var å spise alt annet enn kitcheri. Her er det bare å fortsette å tenke, ok, ingenting varer evig. Dette her kommer til å ta slutt en dag. Og det er faktisk ikke så lenge igjen. Du har gått over halvveis.
Uke tre var veldig spesielt, fordi energinivået drev og balanserte seg veldig. Jeg merket at hun fortsatte å få litt sånn humørsvingninger, altså ble, som ikke varte så veldig lenge, men fikk litt sånn impulsive utbrudd. Det førte litt sånn impulsive følelser som bare kom opp da. Dette opplevde ikke mannen min, det var bare jeg kanskje, opplevde det da. Og plutselig fikk jeg mye energi, men plutselig ble jeg litt sånn trøtt. Plutselig fikk jeg mye energi igjen, så plutselig ble jeg litt trøtt. Så det, jeg husker da jeg måtte ta og sove litt midt på dagen kanskje en gang iblant. Det var en halvtimes tid, en times tid bare for å gi kroppen... Fordi den går gjennom noe, og da må du bare støtte den opp med å si ok, greit, du går gjennom noe, du trenger tid til å prosessere det, ok, jeg går og legger meg. Ellers så gjør jeg litt sånn rolig yin-yoga-øvelser, gjør noen pusteteknikker bare for å liksom balansere det hele da. Fordi når du sitter på kichari, så vil kroppen renses, ikke bare den fysiske kroppen, underbevisstheten begynner å renses. For det første så føler du mye mer mental klarhet, fokus og konsentrasjon, men så kan det også komme opp ting fra fortiden. Fordi når du renser, så renser du også psyken din, og spesielt når du gjør yogateknikker i den perioden mens du faster, så vil du rense underbevisstheten ganske kraftig, så det kan komme opp sånn impulsive følelser av usikkerhet, liksom impulsive følelser, liksom, hva er dette her, og oi, nå husker jeg plutselig det, og det og det skjedde fra barndommen min, og så her måtte jeg faktisk tilpasse meditasjonen min litt grann til dette her, så det gikk jo veldig greit. Og den tredje uken er, jeg opplevde det som energetisk balanse. Pitta aktivertes. Jeg har gått ganske mye ned i vekt, altså ikke ganske mye, fordi jeg hadde aldri mål om å gå ned i vekt. Jeg føler vekten min er ganske balansert, men jeg gikk ned i vekt. Jeg aner ikke hvor mye, fordi jeg veier aldri meg selv. Jeg er ikke interessert i å veie meg selv. Jeg veier meg selv mentalt, hvordan jeg føler at jeg føler meg. Jeg kan klare å gå opp en trapp uten å bli andpusten, så er det supert. Noe sånt. Så jeg var ikke med, men jeg kunne se, tydelig se at jeg gikk ned i vekt. Mannen min hadde gått ned i vekt, så det var kanskje en bonus for meg, en ulempe for han. Ja, så her du begynner å gå ned ganske mye i vekt. Så hvis du har hatt en del, hvis du er overvektig og ønsker å gå ned i vekt, så er kichari absolutt en fin måte å oppnå det på. Og jeg begynte å gå ned i vekt allerede første uken. Så tredje uken var litt sånn, ja, mye som skjedde energetisk. Men uke fire, det var uken av total balanse og enhet. Når alt hadde liksom blitt ristet løs, så kommer den dype balansen. Åh, det var så herlig. Og jeg opplever det fortsatt nå, fordi når energinivået balanserte i uke fire, så ble det balansert gjennom uke fem, uke seks og fortsatt videre fremover. Det er den dype indre roen, den følelsen av at alt går som det skal. Du sover ikke for lite, du sover ikke for mye, du spiser hverken for lite eller for mye, du spiser nok. Så da begynte jeg å spise to ganger om dagen, ja, hvis jeg hadde lyst til det, og sov mer enn bare fire timer om dagen, fordi det var litt sånn... Etter å anse skjønne at jeg sov alt for lite. Så alt balanserte seg. Hormonene balanserte seg. Veldig den dype, dype indre roen. Du kan gå veldig dypt i meditasjon den fjerde uken, fordi du blir veldig sensitiv. Du kan bli litt sånn, kanskje lett til sinns, litt sånn treghet. Kan oppleve litt sånn treghet iblant. Men ikke treghet i form av at du husker ingenting, men det er fordi du er veldig tilstedeværende og har ikke så veldig mange bekymringer og uro, indre uro, og tankene dine vandrer ikke, så du er veldig tilstedeværende, og derfor kan du bli litt treg i måten du snakker på, måten du reagerer på, fordi du vil kanskje... Altså, aktiviteten i sinnet ditt er ikke så...
aktiv hele tiden. Du er veldig rolig, veldig tilstedeværende. Da blir du rolig. Da blir du rolig i måten du snakker på og oppfatter situasjonen på. Du forhaster ikke dine beslutninger. Du snakker ikke alt for fort. Og du kjapper deg ikke med å si noe. Du lytter og hører og hører og hører. Og på uke 4 så snakker kroppen til deg fordi du lytter. Og du er tilstedeværende. Du kan høre det. Og her er det veldig mye spennende som du kan lære om din egen kropp. Når jeg kom til uke 5, så lærte jeg faktisk veldig mye om min egen kropp. Det var liksom en fullstendig ro og glede og harmoni som kommer liksom over deg den 5. uken, som gjør det veldig... Ja, veldig godt da, på alle nivåer, veldig godt på ja, absolutt alt. Du skjønner at det er ingenting annet enn kitcheri som frister. Når du sitter på og føler på alle disse fordelene, så skjønner du, wow, dette her er... Jeg har ikke lyst til å gå ut av kitcheri. Herregud, hva skal jeg gjøre når jeg kommer ut av kitcheri? Hva skal jeg begynne å spise igjen? Ikke sant? Fordi du skjønner at hvor mye mat gjør da. Hvor stor betydning det har for deg, hvor mye det påvirker deg, og sånne ting som vi trodde aldri kunne heles eller fikses, kan fikses, bare fordi det skifter kostholdet ditt. Helt utrolig. Jeg kan jo si det som eksempel at jeg har slitt med PMS og veldig sterke menstruasjonssmerter, og mens jeg sitter på kitcheri, så har jeg gått gjennom 2 sykluser, og PMS har blitt redusert med 90%. Jeg følte det ikke. Og smertene har blitt redusert med 90%. Jeg følte ingen smerter nesten. Og mannen min følte ikke PMS heller, så det er helt gull. Altså, riktig kosthold for en kvinne har ufattelig mye å si på hennes PMS, på henne hormonsvinger, overgangsalder ikke minst, alt kan balanseres ved hjelp av kosthold. Og du får et helt annet syn på mat, fordi du skjønner at veldig mye av mat er årsaken til sykdommene i kroppen din, og du ser på det helt annerledes, så du frister ikke. Alt det der sukkeret, fet mat, prosessert mat, det frister ikke, fordi du ser så tydelig og klart hva det gjør med deg. Og kroppen blir veldig sensitiv, så jeg har oppdaget faktisk å få allergi. Jeg har aldri i hele mitt liv hatt noen allergi, men jeg fikk allergisk reaksjon mot en tannkrem. Og tannkrem som vi bruker er økologisk, det er ikke noe parabener, ikke noe SLS, ingenting i det. Allikevel fikk jeg reaksjon her da. Ble litt trød, så skjønte jeg ikke helt hva det var, så skjønte jeg, ok, dette er faktisk muligens tannkremmen, for jeg kunne føle det, kroppen min sa det, det er tannkremmen, så byttet jeg tannkremmen, og det gikk over. Sammen fikk jeg en reaksjon med en øyekrem, som også er økologisk selvfølgelig, som bare tok jeg på og prøvde for nytt, og så fikk jeg røde merker, og du vet, når kroppen din renses, så blir den mye mer sensitiv, den blir sensitiv overfor absolutt alt. Og du kan merke at det er faktisk visse ting kroppen din ikke tåler i det hele tatt. Men fordi du har spist så mye forskjellig, så har kroppen din blitt mindre sensitiv. Den har lært å takle og fordøye og bearbeide det den egentlig ikke skal, det den egentlig ikke tåler. For eksempel sammen med kaffe. Hvis du drikker 3 kopp med kaffe hver dag, så føler du ikke effekten av kaffe før du har tatt en måned pause. Og bare etter 1 kopp med kaffe, så kjenner du hvor fort hjertet ditt dunker. Og så skjønner du hva kroppen din har lært å tåle, selv om den egentlig ikke tåler det. Sammen med røyking og drikking. Og vi tror det ikke kommer til å gi noen reaksjon, men så plutselig får vi kreft. Plutselig så blir vi syke. Og alt det der skjer gradvis, fordi kroppen din har lært å tåle det den egentlig ikke tåler. Den har vært til å vende seg til å fordøye, fordi du hele tiden stapper i kroppen din noe den ikke tåler, og ikke skal ha i seg. Så uke 5 så får du masse av disse innsikter. Jeg fikk det hvertfall. Jeg får det hvert år. Det er helt utrolig. Her kan du virkelig begynne å tenke ut en kostholdsplan. Hvordan ønsker du å leve etter at du er ferdig med kitcheri? Hvordan skal livet ditt se ut når du er ferdig med alt dette her?
Hva skal du gjøre når det kommer ut? Hva skal du spise? Hva slags mat tåler kroppen din? Hva slags mat er det kroppen din faktisk savner? For det var visse grønnsaker kroppen min virkelig savnet, som jeg lengtet etter mens jeg satt på Kitcheri, og jeg var oppmerksom på det. Og så skjønte jeg, ok, dette her kan kroppen min lett fordøye, dette her kan kroppen min spise. Så det var helt, helt super uke. Her lærer du veldig mye om deg selv da. Dette er kult. Uke 6 er den uken hvor du kan bli veldig utålmodig. Kan skjeie ut på kostholdet ditt hvis du ikke virkelig er klar for å steppe ut av Kitcheri på en skånsom måte. Se, det blir litt mørkt her. Sånn. Ja, så det kan ende opp med å spise ting du ikke skal, og komme ut av fasten på en feil måte. Mannen min gjorde det. Men her er det bare å lære seg å gjøre ting, forberede seg, hvordan kommer man ut, lese. Jeg ser gjennom nettkurset som jeg la ut med steg for steg veiledning for hvordan du kommer ut av Kitcheri, hva du kan spise, hva er den første maten, hva bør den bli, hvor lang tid trenger du, og så videre. Så her er, ja, mye av det. Og jeg kan si det sånn at i uke 5 så sluttet jeg å gå ned i vekt. Så det kommer til en viss grense. Ja, mannen min også sluttet å gå ned i vekt i 5. uke. Så det er bare de 4 første ukene hvor du mister vekt. Når vekten normaliserer, går du tilbake til den optimale balansen, og ja, så stopper den. Du går hverken opp eller ned, så du blir på den faste, balanserte vekten din da. Det er ganske kult. Så på den 6. uken så kan du begynne å tilsette flere grønnsaker i kitchenen din, og så observere, ok, hvordan håndterer kroppen min gulrøtter, for eksempel. Så tilsetter du gulrøtter, og så observerer du, oi, ok, yes, det gikk veldig bra. Hvordan, altså, kroppen din vil reagere på grønnsakene forskjellig utifra når på dagen du spiser grønnsaker eller frukt. Her er det bare å observere, altså tilsett en ting og se hva slags reaksjon du får. Og hvis reaksjonen er negativ, så kanskje du bør tenke på, kanskje du ikke skal tilsette det. Kanskje du kan prøve å tilsette det på en annen tid av døgnet. For på kvelden så går fordøyelsesilden ned, og det er ikke alltid du kan fordøye de samme tingene som du kan fordøye på dagtid, for eksempel. Så bare observere. Veldig mange observasjoner som skjer her. Lytt til kroppen din. I kurset så er det også en matkalender som du kan følge, for å forstå, lære å forstå kroppen din bedre, lære å forstå hva kroppen tåler og ikke tåler. Der er laget et helt system til dere, som dere kan følge. Og kroppen din vil også reagere ved at den kan gi utbrudd på huden, at plutselig så våkner du dagen etter, og du ser at du har fått noen reaksjoner på huden. Det er første tegnet til at du har spist noe du ikke har fordøyd, altså, som du ikke klarer å fordøye, eller så var det noen kjemikalier eller noe annet dritt i maten din. Tenk over det. Hva var det du spiste i går? Når var det du spiste det i går? Har det skjedd tidligere? Og bare observere, og kanskje bare kutte det ut helt av kostholdet ditt. Hvis huden din reagerer på den måten, så må du være veldig oppmerksom, og den kommer til å bli veldig sensitiv. Kroppen din blir sensitiv. Følelsene dine blir sensitive. For eksempel når du er ferdig med uke 6, og du har gått ut av Kitcheri, jeg merket at jeg ble mer trøtt når jeg begynte å spise vanlig mat, selv om jeg begynte å spise grønnsaker, så kroppen min trengte mer søvn da, at jeg ble litt sånn urolig, litt grann urolig, kanskje med tanke på at at jeg kanskje ikke hadde lyst til å gå ut og kitche det helt da, at kroppen ble litt urolig på grunn av det. Så er det bare å observere hva slags mat er det som tynger deg, hva slags mat er det du blir søvnig av, hva slags mat er det du faktisk blir energisk og du føler deg bra etterpå. Så her har du
Masse liksom muligheter til å observere og lytte og kommunisere med din kropp. Lære så mye om deg selv. Lære så mye om du. Det er ingen andre som kan fortelle hva slags kosthold er riktig for deg enn din egen kropp. Hvis du er oppmerksom, hvis du er sensitiv, hvis du er tilstedeværende, så vil du klare å lære å tolke tegnene til kroppen din. Du kan lære så mye om deg selv, og det er helt ærlig, den beste læreren din er din egen kropp. Fordi sinnet ditt kan fortelle deg veldig mye rart, men kroppen din er veldig tydelig og klar på hva den tåler og hva den ikke tåler. Hva du bør ha i den, hva du ikke bør ha i den. Den gir deg så mange tegn. Den kommuniserer med deg hele tiden. Men fordi vi stapper i oss så mye rart som gjør at det sensorsystemet vårt blir ikke så sensitivt, så vi klarer faktisk ikke å tolke det. Og det er egentlig litt trist. Fordi vi driver og leser etter, leser på nett og leser bøker, deltar på kurs som kostholdskurs og bla, bla, bla. Og prøver det ene og det andre og stapper i kroppen vår så mye rart. Og så blir vi bare forvirra. Hva er det som funker, hva er det som ikke funker? Er det bra, er det ikke bra? Men lytt til kroppen din, så skjønner du fort hva som er bra, og hva som ikke er bra. Ja. Det er din beste lærer. Ingen andre. Jeg kan ikke fortelle deg noen ting. Kroppen din kan fortelle deg alt. Det er litt sillen. Og det har litt som med viljestyrken vår, selv om vi vet at det ikke er sunt, men vi spiser det. Jeg er ikke noen mester på kosthold. Det er en grunn til at jeg faster 2 ganger i året. Fordi jeg har en tendens til å bare skeie ut og bare begynne å spise ting jeg absolutt ikke skal. Så for meg så er det egentlig bare kjempebra å faste 2 ganger i året. Fordi jeg styrker min selvdisiplin. Jeg styrker meg selv. Og lærer å ikke skeie ut gang på gang og ta de rette bevisste avgjørelser som er sunne for min egen kropp. Lærer å støtte kroppen min, samarbeide med min egen kropp. At vi blir partnere, samarbeidspartnere, og ikke at sinnet mitt vil en ting, og kroppen vil en annen ting, og Julia vil en tredje ting. Men lære å samarbeide og være tålmodig og ta de rette avgjørelser. Den fasten er mye mer enn fysisk. Du kan helt klart si det sånn at det påvirker hele systemet ditt. Fysisk sett så balanseres vekten, søvnen, så balanseres hormonene dine, hormonsystemet, kjertelsystemet. Du balanseres emosjonelt, du balanseres mentalt, du balanseres energetisk. Så hele systemet ditt går gjennom en total balanse. Dette er ikke noe sånn propagandagreier. Dette her er min personlige erfaring etter 6 år med denne type fastingen, da. Min personlige erfaring, min personlige anbefaling til dere. Og grunnen til at jeg deler alle disse tingene, er fordi jeg ønsker at det skal inspirere dere til å tenke litt dypere på kostholdet deres. Og lytte mer til dere selv enn noen som helst andre. Jeg ønsker å inspirere dere til det, og lære å bli kjent med deres egen kropp. Lære å forstå og tolke det mye bedre. Slik at dere kan ha et veldig balansert, harmonisk og lykkelig liv. Så jeg håper jeg er klar til det. Jeg linker under denne videoen skal jeg linke til nettkurset til Kitchari, hvor dere kan få all informasjon dere trenger. Og kurset er åpent for alle medlemmer av Akal Yoga. Og hvis du ikke er medlem, så får du 14 dager gratis tilgang til absolutt alle mine kurs, alle mine programmer, hele Kitchari-detoxen, hele 21-dagersprogrammet. Alt du vil i 14 dager, og det er egentlig mer enn nok til å gjennomføre en rens. Og hvis du er helt nybegynner, så er ikke dette her noe du trenger å gjøre i 40 dager med en gang. Du kan prøve i 2 uker og se. Vil du oppleve noe av det jeg har sagt nå i det hele tatt? Funker det? Hvis det funker, kanskje neste år kan du bestemme deg for å gjøre de fulle 40 dager i strekk, for eksempel. Prøv det ut. Og det er ikke for sent å gjøre kitcheri. Du kan fortsatt gjøre kitcheri i vinter. Men kanskje ikke for fulle 40 dager, men du kan også gjøre det. Jeg kommer til å invitere dere til å bli med meg på en grønn rens
til våren. Grønn monodiet, helt fantastisk. Den har andre type fordeler da. En kitcheri, men veldig forringende. Så vi skal snakke mer om det når den tiden kommer. Enn så lenge, vær bevisst over hva du spiser i jula. Ta sunne, bevisste beslutninger. Og litt til kroppen din og prøv ut. Prøv ut kitcheri i hvert fall en uke og se at det faktisk funker. Gi det i hvert fall 2 uker, tenker jeg. 2 uker, så kroppen får tid til å balansere seg litt, så du ikke bare opplever bivirkningene. Ok, folkens. Tusen takk for at du lyttet til meg. Det ble en veldig lang leksjon, men jeg tror at det er verdt det. Jeg tror det. Tusen takk for at du har hørt meg. Tusen takk for at du fikk lov til å dele med deg. Og takk for at du er med meg.